Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da kom jeg som barn, fortalte de mig historier om skabninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsat i Tyskland. Jeg savner familien min så vældig. Så nu er jeg her igen. På jagt. Etter de monstrene i skogen. For 3 dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du bør bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegget gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler dere å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her,
I denne bygningen, fatter du? Fiender forut. Ah! Ah!
Faen, jeg er tom for ammunisjon. Wait, they respawn. I'm going to
goddamn bad at us, right? Is this it? Wait, it's not the same. Thank you.
it! Thank you.
Throwing knives, the way to go. I should know that. That trick is coming. Yeah. Now,
Action, Kamerad! This.
so many people. Come, Dustin. Okay, that sounds like a gunshot. Thank you.
Anton sagt, du hast noch jede Menge Rationen, Kamerad!
er ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Vi må stoppe han ikke for å produsere mer kontroll. Jeg klarer meg an kontrollene her. Vi må ikke stoppe kontrollen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Det ikke plass for hvert tid. Gå! Vi møtes på bruer. No, don't alter. Seven health bullets. Hey, Smarter!
walk out in front of the front door, why not? Jeg trengte den her. This was really good. What?
cutscene. Come here. Okay, the cutscene happens. Lost the villa. No, Miss Ransom. Det är dotter mig. Mina tårta. Lastbilarna. Inte en droppe. Förstår du? Ah! Yeah! Yes, Anna!
werdet bald tot sein! Ikke mer ammunisjon.
das ihn erreichen! For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Du må överleva. Jeg trenger deg, mamma. La meg bli med. Vi må fortsette fremme, Solveig. Go fire. Som du kan se av de vedlagte dokumentene, er situasjonen enda verre enn vi trodde.
fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun yngre enn hun tror hun og hun bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som der. De har mer tungtvann ved kaien. Jeg må ødelegge det før båtene kaster loss mot Tyskland. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Det finnes ingen motstandsbevegelse, mamma. Det bare meg. De laster tungtvannet over lastebilene. Jeg må sørge for at ingen lastebiler drar herfra. Der vannet.
That's not fair. Do what I'm told to do, and what do I get? How? In what world is that a mess? De laster tungtvannet over I lastebilene. Jeg må sørge for at ingen lastebiler drar herfra. Spawn me up here. This place is on the river. Det her de distribuerer tungt på meg. Jeg har ikke mer ammunisjon. Nå. Ah!
Der er vann. Dette må være bygda de har markert på planen. Jeg må finne politistasjonen. Don't
nevnte noe om under bakken. Den metalldøren. Det her. Jeg må ødelegge alt. Thank you.
took it. Oh my.